Jeg skal snakke litt om julenissen. Mange er kanskje ikke klar over at det visuelle utseendet til julenissen kommer fra Father Time. Og Father Time, han var en gammel mann med lang skjegg, og han hadde en ljå i hånda. Og Father Time ble også mannen med ljåen, altså døden. Så det visuelle utseendet til julenissen kommer direkte fra Father Time, som også er døden. Og Santa Claus er et anagram for Satan. Så når julenissen kommer på besøk i jula hjemme hos deg, ho, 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 så er det døden i substans, og så er det, eller det er døden i visuelt utseende, og så er det Satan i substans som ler deg opp i ansiktet, fordi du flytter verdier oppover i pyramiden, som er dette juletreet med dette øyet på toppen, som du også finner på dollarskjeden. Så dette er rett og slett et hån når du feirer jul med julenissen. Det er et hån imot deg som et levende menneske, faktisk. Hvis du kjenner betydningen og opprinnelsen til julenissen. Og jeg skulle også snakke om, jeg vet ikke hvor mange som tenker over at vi har et nasjonalteater der. Og det skriver National Theater på engelsk, men T på slutten. Det er altså et nasjonalteater skriver på engelsk i utgangspunktet. Er det da veldig nasjonalt? Hvorfor er det ikke nasjonalteater skriver på norsk i utgangspunktet? Og det er fordi at nasjonalteatret representerer maskene som er satt på oss av Rom. Du ser romersk, gammel, vatikansk arkitektur på hele nasjonalteatret. Du ser pyramiden med disse søylene du også finner på slottet, og rett der borte på Jus-bygningen. Dette er gammel romersk arkitektur, alt sammen. Og når vi feirer jul, som er den kommersielle delen av jul, så er dette en romersk feiring. I gamle Roma så pyntet de trær og ga hverandre gaver i desember måned. Og det er der tradisjonen jul kommer fra. Juletreet symboliserer denne pyramiden altså, som du finner på dollarseddelen. The all-seeing eye of Islam. In the world of the blind, the one-eyed man is king. Og det er nettopp det pyramiden med dette øyet symboliserer på dollarseddelen. Vi går i en undergrunn, i en mørk kjeller, innunder det kommersielle romerske systemet. Og vi vet egentlig ikke hva vi blir utsatt for. Og hvis de som har sett filmen Ringenes Herre, så ser du nettopp dette enøyde tårnet som raser. Og det symboliserer romerrikets fall i nyere tid. Altså, Ringenes Herre er egentlig en forlengelse av Bibelen, der Frodo tar opp korset, eller ringen, og bærer den byrden videre, så at all-seeing eye of Islam raser når ringen kommer tilbake igjen til kilden. Og det er der vi står nå, når republikken i USA gjenreises på amerikansk jord, og så vil dette romerske, babylonske tårnet falle. Og grunnen til at det er sånn er for at det er de kristne kreftene som styrer i verden. Det er Gud i hver og en av oss som ligger foran, fordi Jesus ga oss forspranget, fordi han lot romerne henge seg selv på korset. Han fikk dem til å henge seg selv på korset. Altså, han tok regien. Og siden har han hatt regien. Og Babylon, eller det babylonske tårnet gjennom Rom, fungerer som, hva skal vi si, fluepapir, som en måte å sile ut en viss del av befolkningen. De grådige, de barbariske, de jødene brukte jo Babylon som metafor for samfunnets forfall. Og det gjør de nettopp i dag også. EU-parlamentet er en kopi av Babylons tårn, arkitekturen. I 2016 så var Oscar-scenen et svært øye, The All-Seeing Eye of Islam, og de hadde Tower of Babel på scenen. Ja. Utover det så er det nasjonalteatret også skrevet på engelsk. Vi lever i prinsippet i en romersk slavekoloni her i Norge.
Vi ble til, i unionsoppløsningen med Sverige, så ble vi til i en forflytning av at Romerriket ble rekonstruert på amerikansk jord. Og det en av grunnene til at ikke noen oljepenger blir brukt til, eller her i Norge, det fordi at Norge en bufferkonto for Rom. Altså, når Roma feiler i de forskjellige landene der de prøver å putte inn sin sentralbank, så tar jeg det norske oljefondet for å dekke dette, for å holde denne vaklende pyramiden der like. Så Norge ble til, parlamentarismen ble til, fordi Rom splittet USA og skapte borgerkrigen i 1867. Utover det så Norge altså et fond, vi en bufferkonto for Rom. Så hver gang det går gærent, sånn som Clinton skal ha milliarder her og der, og Finansavisen har nå avslørt at oljefondet i prinsippet tomt. Milliarder borte her og der. Vi finansierer 29 utenlandske regjeringer. 20 000 kroner i timen går til veldedighet. Alt dette her Romerrikets måte å tappe slavekolonien Norge. Og derfor ikke det noen penger igjen i oljefondet, og det derfor til syvende og sist, vi sitter der uten penger til offentlige utgifter i 2017 og 2018. Fordi Rom har forsynt seg grådig av den norske bufferkontoen. Vi husker på at vi samarbeidet med USA og hente oljen. Hvorfor skulle vi nordmenn samarbeide med USA for å hente vår olje? Hvorfor? Jo, fordi at det var USA som delegerte og hadde regien over å hente nordsjøoljen. USA i Gåstein, altså Vatikanet, Rom fra USA, hentet vår olje og har suttet på vårt oljefond helt siden vi startet den prosessen. Og nå det tomt, og det jo ganske beleilig, samtidig som Rom tar med seg alle pengene ut bakveien når Hillary Clinton tappte nå, og dette systemet står for fall. Ja, så jeg ville hatt litt dårlig bismak i kjeften av å feire jul i 2016. Fordi jul en romersk tradisjon. Vi feirer nettopp at vi har blitt plyndret. Da Karsten sin tur.